Stedet er fullt av verktøy. Utrolig. Titanblod er den kraftigste kilden til magi på øya. Det er ikke rart at Belos også vil ha det. I tillegg kan vi ikke risikere å mislykkes. Du stoler på meg. Oss, mener jeg. Ok, ny plan. De kan lede oss til... En sirkelspeider! Ja! Jeg er bare en ringespeider, og jeg overgir meg. Ja, det var enkelt. Tror ikke det, kongen. Kjenner du ikke igjen den irriterende stemmen? Hvorfor sier alle det, egentlig? Han må ikke slippe unna! Dette er ingen andre enn Belos betrodde hjelper. Gullvokteren? Han er mer pinglete enn jeg så for meg. Klarte jeg det? Gikk jeg inn i harpy-modus? Nei, du skrek bare hoot og løp med hodet først inn i en isvegg. Ganske morsomt, faktisk. Du kan bare legge ned staven. Jeg stikker ikke. Glem det, for jeg stoler ikke på deg. Disse tingene her er gamle. Oldtidshekser gravde ut årene etter titanblod. Vi hører ikke etter. Kom igjen, starten. Kanskje adrenalinet slår inn, og bam! Harpy Eda! Sikkert helt trygt. Nei, vent! Dette er ikke noe vanlig grotte. Veggene er laget av årene til titanen. All magi du skyter kastes rett tilbake på deg. Snakk om å være festens midtpunkt. Hei, kongen. Hva om du bruker dine nye krefter til å ekkolokalisere sjøen? Ok. De to kommer garantert til å avsløre oss. Oss? Det er ikke noe oss. Fortsett å gå. For mer som dette, følg med på Disney Channel.